Da sitter jeg her sammen med vinnerne av Sipa eller Two-Star. De har vunnet overall, de har vunnet klassen sin. De var best på første etappe, og de var best på andre etappe. Kjell Inge Heiberg og Thor Hove. Hvor var det grunnlaget for dette suverene seieren ble lagt? Det ble vel lagt når vi fikk en liten ledelse på slør nedover mot Jomfruland, og de andre ble liggende litt bak i mindre vind. Da havnet de nesten to timer, de fleste i klassen havnet nesten to timer etter oss rundt første rundingsbøy der. Der var vel hovedgreiene ble lagt. Vi har jo sett noen bilder av hvor dere planer ganske friskt. Var det, er det det som gjorde at dere ledet der? Ja, det er klart det. På de forholdene der så får vi en veldig høy gjennomsnittshastighet. Og da blir det store differenser. Hvis du seiler på kryss, så blir det liksom i normale forhold, du klarer ikke opp noen så stor avstand til konkurrentene. Men her ble det såpass stor avstand at du plutselig seiler i andre forhold. Og da blir tidsdifferensene store. Var dette et speedrace, eller var det strategisk spill? Nei, i veldig liten grad strategisk spill. Det var så mange faste punkter som vi måtte innom, at det var jo egentlig minimale muligheter vi hadde for å gjøre noe særlig valg. Vi hadde noen situasjoner i forbindelse med skyer, det var vel egentlig det eneste, litt ut på sjøen, der du kunne velge, liksom, prøver du å gå på den ene eller andre siden av skyen, det ga faktisk en del forskjell. Men bortsett fra det, så var det veldig små muligheter til å gjøre noe. Det ble, som du sier, rent speedrace. Kjell Inge, du ble kalt for Thors hemmelige våpen. Hva er det du gjør som er kluet? Nei, jeg vet ikke om jeg er noe hemmelig våpen, men det vi jobber veldig mye med når vi er ute og seiler, er å prøve å ligge et hestehode foran og planlegge neste trekk med en gang vi er ferdig med et seilskift eller et eller annet sånt nå, og rydde opp og gjøre klart med en gang, så fort som mulig. Og så prøver vi å pushe hverandre hele tiden og være på hugget, rett og slett, og prøve å fokusere på fart og seilhåndtering og neste seil. Arbeidsfordelingen dere mellom, er den spesiell, eller gjør alle, eller begge, alt? Nei, Kjell Inge roer mye mer enn meg, det gjør han. Og spesielt når det piper på mye. Kjell Inge er vel av alle jeg har seilt med helt klart den beste romeren. Og jeg er jo den som kjenner båten best, så spesielt dette er jo en båt som Kjell Inge ikke hadde seilt før, så når vi skal jibbe og gjøre sånne ting som det, så prøver jeg å ta meg av mest mulig av tampene og sånn, som vet bare hvor det går og hvordan det fungerer best. Så det er vel i største grad arbeidsfordelingen. Og så bruker vi mye tid på å diskutere hva vi skal gjøre liksom når vi planlegger. Og det har også den andre effekten som Kjell Inge sier, at du holder deg skjerpet. Altså vi prøver å stoppe opp og si, ok, nå har den situasjonen oppstått, hvilke alternativer har vi? Og bruke en del tid på det. Det var jo et helt nytt løp og et nytt opplegg i år. Har du noen erfaringer eller synspunkter på det? Jeg sa det til de guttene når jeg kom inn her i dag med oss. Denne gangen så ble det kanskje litt vel mye sånn rett frem og små muligheter til å gjøre valg. Så min anbefaling ville være i hvert fall å ikke fastlegge løpet så tidlig. At den har det egentlig helt åpent, sånn som vi gjorde i Vonstad. At den bestemmer løpet i prinsipp senest, altså kanskje dagen før eller sånn. Så den har muligheten for å velge en rute som i hvert fall du får ordentlig kryss, og du får ordentlig spinnakerlegge. Nå ble det veldig mye sånn fokkesløseiling. Du seiler jo også fullt mannskapbåt mye, sitter da på storseilet. Her gjør du helt andre ting. Hva er forskjellen på og særlig shorthanded og fullt mannskap? Nei, det er vel det at man må tenke mer på, eller ha flere ting i hodet samtidig. Ikke bare fokusere kun på den ene delen av jobben, men at du prøver å danne deg bilder overalt, og at du er med å tenke på alle ting hele tiden. Det er et større bilde. Egentlig, ellers er det ikke så veldig stor forskjell. Hva blir det neste nå? Nesten nå blir det Bohus-reise. Da skal vi seile Seascape.